er en spennende dag. City Code skal ut og på løp I dag. Det veldig spennende, han har gjort det kjempebra I det siste. Ja. Ja, fortell litt om sesongen og City Code jo den hesten som Geir kjøpte. Den andre hesten som Geir kjøpte uten at jeg visste det. Katrine? Ja. Hun og visste det, var Geir. Ja, jeg visste. Og det skulle utgangspunktet være en derbyhest, men det ble en derby sprinter. Ja. Ja. Så vi har nå endelig fått den ned på en distanse som han fungerer mye bedre på. Så han har gått veldig fin I løp. Han har ikke vært ute, utenfor pallplass siden vi begynte med det, så håper han fortsetter med det I dag. Ja, det bra. Mm. Vi har vel, vi satser vel på han I løpet I dag også. Ja, han kan ha en fin sjanse I dag. Han har et fint løp, og som sagt så han I fortsatt fin utvikling, og han virker ikke bare bedre og bedre. Hvordan den hesten som, som hest på stallen og han, rundt og på trening og sånt? Han veldig, veldig koselig hest å ha med å gjøre inn I boksen og sånn. Veldig snill, men han når han skal inn og ut av banen, da han sånn veldig glad gutt. Så han har sånne gladnykker som han skal ha, men veldig snill hest også. Det må jeg si, veldig, nesten litt sånn kaldblåts preg på han. Sånn litt daff, eller sånn ja, rolig. Ja, veldig rolig. Når han ikke må, så har han veldig det når han skal. Helt riktig. Det det vi liker. Ja. Så han har det. Men nå har han fått litt mer handicap. Ja. Så klart nå står han ute etter 2,8 I dag. Han begynner jo absolutt å nærme seg topp eliten I Skandinavia I sin årgang nå. Så vi har kjøpt en fin hest her, så det blir veldig spennende å se hvor langt han rekker. Jeg tror det virkelig god hest dette her. Fortell oss hva de handicapene går ut på, ja. For alle oss som ikke helt inne I det. Ja, nei, det, altså, vi har jo et system, kanskje litt det samme som golf, hvis man kjenner til det, at der kan flere som spiller på forskjellige nivåer allikevel ha det moro. Og vi ikke noe moro å gå ut med en hest som man vet kjempegod hele tiden, mot en annen hest. Det ikke noe å spille på som dårligere. Så for å utjevne det litt, så har vi da noe som heter handicap, det vil si reelt I hestesporten, så betyr det kilo. Så en god hest går med mer vekt på ryggen enn en dårlig hest. Så også for at det ikke skal bli for stor spenn på dette, for handicapet ligger I spenn fra 110 til 40, så blir det jo... Kilo? Kilo, ja. Oi. Så man kan ikke ha en hest som går med 110 kilo mot en som har 40 kilo på ryggen, det blir urettferdig. Så da klassifiserer vi også hestene, så det ligger I 10 kilos. Så nå City Code I en sånn gull-sølle-divisjon. Og har en ridbar vekt I dag, men kontra andre på samme formtall som han. Maksen står ikke I forhold til de andre, men de ligger sånn noenlunde I samme vekt. Og hva den vekten der? Han har 56,5 kilo, og jeg tror det var et par andre der. Som, vi har jo en backcountry som veldig god, går vel med 64 kilo, kanskje. Så, men det klart, den må bære mer enn det vi skal. Mm. Det spennende. Ja. Hva tror du om dagens løpet? Jeg tror han har en fin sjans. Mm. Ja. Får han en telle I løpet sånn, så tror jeg han langt frem og kjemper. Åh, det blir superspennende. Ja. Følg med. Nå skal City Code snart gå løpet av. Han går rett bak meg, sånn da. Han nummer tre. Dette blir spennende. Katrine sa han var I veldig god form. Dette veldig bra. Der City Code. Nå kommer City Code til oppvarming her, og går ut på dirten nå. Veldig snart, så kommer vi snart opp på langsiden her. Det veldig spennende, altså, faktisk. Jeg kjenner at pulsen øker nå. Så der de. Kommer nå neste her. Der kommer den! Gå på bitt og greier, det bra! Hesten på vei til start for det tredje løpet B65s andre avdeling. Vista Hermås handicap på distansen 1370 meter. Nummer 1 backcountry, Lisanne Hatton Mortensen, 2 Sirius Copshop, Kaja Engelsland, 3 City Code, Elion Chavez, 4 Mejimba, Jakob Johansen, 5 Nosa Prince, Villa Snøskau, 6 Irish Prosecutor, Carlos Lopez, og 7 Prince of Tides, Linsa av Sandro Di Paiva. Og starten, den forventes å gå om... Cirka 4 minutter. 4 minutter cirka. 4 minutter cirka. Og så kommer de med nummer 1 backcountry. Gått med også to Sirius Copshop, 3 City Code, 7 Prince of Tides, 2 lenger ned til 4 med Jimba. Det nummer 1 backcountry foran nummer 2 Prince, følger 3 City Code, 2 Sirius Copshop.
kamp for Irish Prosecutor da Prince of Tides kommer på siden. Men inn I svingen nå så det backcountry foran nummer 5 Nosa Prince, 2 Simus Golf Shop, 3 City Code, 7 Prince of Tides, favoritten 7 6 Irish Prosecutor, ligger som 6. Avsluttet gjør Mutin Bapp ut oppløpet, og straks 400 meter gjennom galopperer med nummer 1 backcountry, blir satt I angrepet av nummer 5 Nosa Prince, favoritten Irish Prosecutor, så har fortsatt et stykke opp til nå også City Code og Nosa, nei, Prince of Tides, men nummer 5 Nosa Prince har vært I føring nå, og Nosa Prince har fått en tur inn til City Code. Yeah, he keep go all the way, but never stop. He fight, put the horse in front. Today the track is very fast too. But he did very well. He fight all the way. Yeah. Yeah, he was satisfied. Yeah, yeah, he's very pleased. Yeah. Yeah, yeah. He didn't feel like he got locked in the beginning. Behind no, the no, no. But they plan to sit behind the lead, make him relax, then wait for the sprint. Yeah. No, look at the sprint at the end here. You come farther and farther. Yeah, exactly. Like I said, that's a good sign. Exactly. Yeah, he is. Like I said, he's fight. He gives everything he has. So yeah. Det var jo veldig spennende. Ja, fryktelig spennende altså. Men det var knallbra innsats. Ja. Delt andreplass. Det vi fornøyde. Det var bra for champagneflasken, for da blir det sånn tie, da må vi gjøre det til neste konkurranse. Da må vi tilbake. Ingen av oss får champagne rett og slett. Nei, vi må komme oss hjem igjen. Det var uavgjort. Ta oss en brus I dag. Ja. Ja. Men det var kult. Han I form. Ja, altså City Call gjør jo virkelig jobben sin. Altså, dette jo fantastisk for en kveld å være på Ørval galoppbanen. Ja, kjempe. Vakkert, deilig, varmt I det hele tatt. Vi slår et slag for andelslag på hest. Det kult. Det mange som her I dag samlet for å følge hesten. Det det veldig artig. Gøy å være sammen om det. Ja, ja. Vi møtes hver gang det løp og sånne ting. Så det anbefales. Det kjempegøy. Så folkens, vi tilbake igjen neste gang det løp for City Cup. Litt stressa.